tenkt deg nå? Det er litt morsomt, skjønner du. Hvor du har tenkt deg nå? God morgen. Trøtt, ja. Hadde litt problemer med å sovne i går. Egentlig ikke noe nytt, men kjedelig når du ser det likevel. Så gøy. Nå er jeg oppe og ikke hopper alt oppe. Oppe og hopper. I dag etter jobb så skal jeg rett igjen lage middag, og så ettermiddagen så skal jeg opp til bestefar. Ble avbrutt av telefonsalg. Kjempefint. Ja, etter jobben, ettermiddagen, så skal jeg opp til bestefar og hjelpe mamma å klippe gresset. Så, that's good. Og så, etter det, tror jeg ikke jeg skal så veldig mye, for det. Etter det så er i kvelden, tenker jeg. Jeg og Petter har en MacGyver-episode også, som ikke vi har sett enda. Som ble lagt ut på lørdag. Som vi må få sett. I går så ble jeg sittet og sett på masse sånne videoer av en fyr som heter Dylan in Trouble, tror jeg kanalen hans heter. Og han før så hadde sånne hvor han satt og så på filmer, og så liksom sitter han og kommenterer det, ikke sant? Og jeg satt for at tydeligvis er noen tiktokere som har lagd en medical drama a la Grey's Anatomy. Og jeg satt og så på den videoen hvor han kommenterer det, jeg holdt på å flire meg, jeg holdt på å le meg. Jeg synes han var kjempemorsom, jeg kan ta linken i infoboksen. Fordi, nei, han bare, når han kommenterer ting og sånt, det er så utrolig morsomt. Han er skikkelig, skikkelig morsom. Så hvis du har lyst til å sjekke den ut, så kan du gjøre det. Jeg skal begynne å bruke den øynekremen her nå på morgenen, på dagen også. Body Shop Elderflower Unperfumed Cooling Eye Gel. For i går så ble faktisk den der roll-on-tingen min tom. Tro det eller nei. Hvor lenge har jeg brukt den nå? Et år eller noe? Med tanke på at den kostet 50 kroner, så er det jo det en veldig bra pris for, med tanke på hvor lenge den holder da, men jeg blir litt sånn, jeg blir jo litt sånn utålmodig. Når jeg har brukt et produkt veldig lenge, så blir jeg litt sånn, kanskje jeg har lyst til å prøve noe nytt, eller så blir jeg litt sånn, nå må du jo gå tom snart. Det er jo egentlig bare positivt at det varer lenge, det er jo ikke det, men sånn. Da går vi og lager frokost. Jeg skal ta en t-skjorte til. Ok. Jeg står og til oppskriften i dag så trenger vi tamarinvann. Vi kjøpte jo tamarin paste, som er denne veldig mørke guffa. Vi trenger 1 dl av det, så jeg har tatt 1 dl opp i det lite målet her. Og så har jeg tatt cirka en halv teskje. Men det smakte veldig lite, sa Petter. Så jeg tror vi skal ta litt grann til. Så, da tar vi 9 teskje, for jeg har ikke lyst til å vanne ut det som er oppi her. Det er også et sånt rart lys som er veldig med. Ja, da begynner vi å røre med begge da. Jeg vet liksom ikke hva det skal smake heller. Noen som har, for jeg leste på nettet at tamarin selges som regel i blokker, men vi fikk bare sånn paste. Og så sto det bare at du skulle ta og skjære litt av den blokka og løste opp i vann, og så fikk du tamarinvann. Men, men den pasten her er tydeligvis 3 ganger sterkere enn vanlig sånn tamarin. Så hvis det er noen som har erfaring med det, så må jeg fortelle oss litt hvordan dette er. Men jeg tror dette blir fint altså, men første gang for alt. Det er en time til jeg må begynne å gjøre meg klar til jobb, men i mellomtiden så sitter jeg nå og skriver opp
oppskriftene vi har hatt til middag som vi har likt veldig godt, skriver jeg nå opp i den oppskriftspermen vår, sånn at vi har favorittene våre der. Så jeg er litt sånn fullt kjør med masse kokebøker og sånn. Så jeg sitter og jobber med det. Petter sitter og har hjemmekontor. Ja, koselig. Så, men skal som sagt begynne å gjøre meg stand til jobben om en times tid. Da er jeg klar for jobb. Det er super varmt i dag. Hjelpes så fint vær det her i dag. Så, sånn sett så passer det jo fint å klippe gress hos bestefar. Jeg bare håper at det ikke blir fullt så varmt, for at det blir ganske heftig. Nå skal jeg ta og jobbe litt, og så skal jeg hjem og spise middag. Jeg vet ikke om, nå er jeg ikke helt sikker på om jeg og Petter ble enige om at han skulle lage middag til jeg kom hjem, eller om vi skulle gjøre det sammen. Men uansett, så jeg fikk ikke skrevet ferdig oppskriften heller, så det ligger fortsatt på spisestuebordet. Men, får ta det og rydde opp når jeg kommer hjem. Hjemme fra jobb, skal nå begynne på middagen. Pad Gai King, kylling. Altså, sier jeg helt sikkert ikke riktig. Men det er en thailandsk rett, og ser veldig godt ut. Så jeg skal begynne å lage sausen, for den skal inn i kjøleskapet mens jeg steker kjøtt og sånn. Så, yeah. Sånn her skal den egentlig se ut. Det er fra den boka her, Thai Mani, av Terje Ommensen. Så vi får se da om det ser sånn ut når vi er ferdig. Vi har litt cashewnøtter fra når vi bestilte mat på Walk & Go, så de skal vi bruke i retten her. Vi har vårløk, tørka chili og champignon. Det sto egentlig to sånne chili, vi har tatt en bare, for at vi hadde dem i en annen rett forrige uke, og hoho, det er stert. Vi har også laget saus, som jeg og Petter er veldig... Men hva er det som skjer? Er den sterk? Ja, vi er veldig skeptiske til den her, fordi at det skulle veldig mye østerssaus inn. Så vi er litt sånn der, det pleier vi å bruke mye mindre av, men vi får se hvordan det blir. Det er også limeblad da, som skal siles ut. Middagen var kjempegod. Ja, det var litt sterkt. Jeg har drivet rørt i tallerkenen, skjønner, derfor det ser sånn ut. Men det var kjempegodt. Men igjen, litt sterkt, men ikke for mye. Nå hadde vi et veldig sterkt chilipulver som skal oppi her. Så man må på en måte tenke at man må kjenne chilipulveret man bruker, tror jeg. Hvis det er noe man aldri har brukt før, smak litt på det for å sjekke styrken og sånn. For det kan fort bli for sterkt hvis ikke man er så glad i sterk mat. Så, men absolutt en ting til som jeg skal skrive opp i permen vår. For det var godt. Spennende å se hvor han har tenkt seg nå. Da hopper han altså opp i furua. Kanskje? Han står så veldig gærent. Liksom, du ser bare halen på innen sola. Ja, det stikker ut. Og så opp, og der, og så vopp! Tenkte jeg nå. Det er litt morsomt, skjønner du. Hvor er du har tenkt deg nå? Gå over taket nå, da. Da er det kvelden. Jeg har fortsatt å skrive opp oppskriftene i den permen, så nå er jeg ferdig med det. Og så har jeg og Petter holdt på med noen sånne sikringsgreier. Så nå sier jeg tusen takk for i dag. Håper dere har hatt en kjempefin dag, og så ses vi i morgen.